kulturelle alibi. Og det er underholdning også med trommeslagere fra Danmark, Safari Duo, som består av Morten Friis og Uffe Savery. Så jeg håper dere koser dere med det.
nå går vi rett fra Bjerksteds store sal over i den lille salen, der vi treffer Bora Bergman, en av vår tids mest særegne pianister. The Left Hand Monster, som han ofte ble kalt. Vi får se om det stemmer nå. Mama's mine.